Ja, Erik. Positive, negative sider ved kampen i dag? Vi ser ut mer som et lag i dag i hvert fall enn de forrige gangene. Det er ikke sånn Hawaii-fotball at hver gang vi mister så er det en gedigen sjanse. Men vi sliter jo med det samme som vi har gjort flere år. Da. Det er, Første omgang satt jævlig bra. Ja. Det er, altså, for meg da, ser det veldig enkelt ut, alle tre mål. Da. Det er ikke sånn at vi blir rundspilt og vi har gode sjanser til å klarere. Men, Nei, det er jo et sjømål. Og... Ja, så det er litt sånn... Ja, i den stimen vi er nå. Men vi ser bedre ut på banen. Ja. Skal vi si oss fornøyd da med 3-1, eller? Vi er jo ikke fornøyd. Det som jeg, sa til gutta, jeg vil... I dag føler jeg at vi altså, spiller litt mer på sikkerhet, da. At vi detter litt mer ut av det vi skal se god ut på offensivt. Vi tar ikke så stor sjanse i dag, og det er... Det er ambisiøst å sette en sånn spillestil, men jeg føler ikke at alle kjøper den helt, da. Den gangen jeg sette at 11 er på, det var mot Modum, og da var vi knallgode. Da var det moro å se på. Men igjen, da var banen glatt. Nå vannet rom, men det så som det var et t-skjerm med vann, så det gikk ikke fortere. Nei. Ok, men da er det Strømskose hjemme neste da, eller? Jo. Dette vet du bedre om jeg vet. Ja, jeg tror det er det. Ja. Har vi noe... Hva skal vi si om den kampen? Hva kommer du til å forberede deg på? Det er, kan vi si, jeg unner de gutta her en seier, så får de glede inn i gruppa. Ja. Jeg merker det fra dag 1 at det er sånn, det skal ingenting til da, før det blir negativt. Så vi jobber mye med det, ja. Få positivt inn i gruppa, og da håper vi den kommer neste gang. Ja, nei, men vi håper det, satser på det. Greit, god tur igjen.